Når en skal måle lengden av noe, så trenger en et måleredskap. En vanlig linjal kan vi bruke for å måle en lengde. Og vi ønsker ofte å måle så nøyaktig som vi kan klare. Men uansett hva slags redskap en bruker for å måle en lengde med, så vil en ha en begrensning i hvor nøyaktig en klarer å måle. Et begrep som en bruker for å si noe om hvor nøyaktig et redskap er til å måle med, er målenøyaktighet. Målenøyaktigheten til en linjal, det er 1 millimeter, fordi det er avstanden mellom to streker på linjalen som er nærmest hverandre, det er 1 millimeter. Så en kan ikke måle med en nøyaktighet som er større enn den minste avstanden. En tommestokk, den har jo en målnøyaktighet på 1 millimeter, men den kan måle kanskje et litt større område. En skyvelære er et instrument for å måle enda mer nøyaktig med en linjal. Den har en målnøyaktighet på 0,1 millimeter. Mens en mikrometerskrue, den er enda mer nøyaktig igjen, og kan måle 0,01 millimeters nøyaktighet. En GPS-mottaker, det er en elektronisk dings som mottar signaler fra satellitter som går i bane rundt jorda. Og de satellittene, de sender et signal til GPS-mottakeren som gjør at den kan finne ut cirka hvor den er på overflaten på jorda. Men der er målnøyaktigheten mye lavere enn for en linjal, for eksempel. Men det er kanskje ikke så veldig viktig å ha det på millimeter når en er ute med GPS, som det er hvis en skal måle en lengden på en ting som er mye, mye mindre. Så den feilen en gjør når en måler, som er da avhengig av målnøyaktigheten, den kan en regne ut for eksempel ved å ta målnøyaktigheten og dele på hvor langt man har målt. Det kan jo være et tall på hvor stor feil man gjør. Og det er et veldig naturlig valg, fordi hvis du måler noe med en linjal, en bok for eksempel, og sammenligner den målingen med om du måler lengden på en bredden på en fyrstikk, kanskje. Så er bredden på en fyrstikk kanskje 2 millimeter. Da utgjør jo målnøyaktigheten halvparten av det du har målt. Så målnøyaktigheten er veldig stort i forhold til lengden du har målt. Hvis en sammenligner med en bok der det kanskje er flere hundre millimeter som er lengden du har målt, og målnøyaktigheten er bare 1 millimeter av flere hundre. Så feilen blir mye større når du måler noe som er ganske lite. Så en måte å regne på det er ved hjelp av et begrep som kalles for prosentfeil. Skal vi se på den. Prosentfeilen. Det er rett og slett gitt som målnøyaktigheten delt på den målte lengden. Og det er et tall som uttrykkes i prosent. For det blir ofte et tall som er ganske nærme null, så da uttrykker en i prosent for å slippe unna noen nuller etter komma. Og eksempel på en oppgave kunne være bredden på en dør måles til 82,2 cm med en tommestokk, og lengden på et ark i en bok måles til 23,9 cm med en linjal. Og spørsmålet da er hvilken måling er mest feil av de to. Så la oss regne litt på det. Vi regner da ut prosentfeilen på den første målingen, den døra. Så vi kan skrive dør. Der er prosentfeilen 0,1, nei. Det måles med en tommestokk, så der er målnøyaktigheten 1 millimeter. Så skriver vi 1 millimeter i telleren. Og så skal vi dele på den målte lengden.
Og nå er det viktig å oppgi den lengden i millimeter, fordi vi har millimeter i telleren. Når vi regner på lengder, gange eller dele eller legge sammen, trekke fra, så må vi ha samme benevning i alle tallene. Her er millimeter i telleren, da må jeg ha millimeter i nevneren, nemlig 822 millimeter. Så 822 millimeter, det skal vi dele på. Og da får vi 0,0012. Men det skal jo skrives som prosent. Og det blir jo da, ja, skal vi se, det ble litt dårlig den nullen der. 0,12 blir det vel nå, prosent. Mens målingen på den boka, hvor stor feil er det? Da er det akkurat samme måte å regne på. 1 millimeter i telleren, fordi det er målnøyaktigheten på linealen. Mens i nevneren nå så er det 239 millimeter. Det er 239 millimeter i 23,9 centimeter. Og det blir, hvis jeg regner på det, så får vi 0,0042. Og i prosent så blir det 0,42%. Og det betyr at den målingen av lengden av boka, det er størst feil. Og grunnen til det er at målnøyaktigheten i forhold til lengden på boka er større enn målnøyaktigheten delt på lengden på, eller bredden på døra. Så det viser